Hallo, hallo. Velkommen til Brettspill med Takras. Jeg er Takras, og nå skal jeg snakke om 365 spill. Det er kanskje litt i overkant mye, så jeg skal ikke ta for meg så mange spill. Men jeg skal ta for meg 365 spilte spill i løpet av 365 dager, og spille minst ett spill om dagen. Så hei, velkommen til Brettspill med Takras. Her snakker vi om kortspill og brettspill og andre analoge underholdningsmuligheter. Så denne episoden skal det handle om en utfordring som jeg valgte å gi til meg selv i fjor, i 2022. Og det var å spille et spill hver eneste dag i året. Så det handler ikke om å spille 365 dager, ganger, totalt sett, men å spille minst en gang hver dag. Og jeg fant ut egentlig ganske noen interessante ting. Så følg med, skal du få vite hva det er for noe. Men utfordringen fant jeg da i appen som er BG Stats. Det er en fantastisk app som gir hauger av data for spilte spill. Så jeg bruker den blant annet for å huske hva jeg har spilt, hvem jeg har spilt med, og hvor jeg har spilt, og ja, hvem som vant også kan du holde øye med. Det er ikke det jeg synes er gøyest. Jeg synes det er gøy å se på tallene og oppsummering og sånt, noe som kan få løpet av året. Appen er ikke gratis, men den er veldig verdig pengene hvis du har litt interesse av å se statistikk på tall, eller på spill da, som du har spilt. Men ja, hvordan klarer man å spille et spill hver eneste dag? Jeg hadde jo nødt å ha noen regler da. Å spille spill med andre mennesker hver eneste dag, det så jeg som en umulighet. Så jeg var nødt til å tillate solospilling. Digitale brettspillversjoner, det var ikke tillatt, så jeg kunne spille de. Men jeg kunne ikke bruke de som en del av utfordringen. Så hvis jeg spilte Through the Ages på app, så var ikke det gyldig. Jeg hadde unntak, det var hvis jeg spilte Tabletop Simulator med venner på headset. Da kunne jeg godta det. Og spillet måtte være ferdig før midnatt for at det skulle gjelde. Så jeg kunne ikke sitte der 23.59 og så tenke, å nei, jeg må spille noe før midnatt. Da er det for sent. Da ville det telt for neste dag i stedet for. Så, når jeg har registrert et spill i appen, så vil jeg notere ned et spill som vil gjelde for utfordringer. Så jeg tillit meg til å ekskludere noen titler av og til, fortelle det. Så sier jeg spilte Ludo tidlig på dagen, og så spilte Ludo neste dag igjen. Og etterpå spilte jeg liksom Twilight Imperium. Så da fikk jeg lov av meg selv til å ta vekk Ludo fra den neste dagen, for å ikke ha Ludo to ganger. Det var Ludo. Så det betyr at jeg kunne ekskludere Ludo den neste dagen. Så i praksis så betyr det at jeg får litt unike titler da på den utfordringslista mi. Så selv om jeg spilte Ludo to ganger, så vil det kun dukke opp som en play i lista. Men det er selvfølgelig hvis jeg spilte noe etter Ludo da. Så det høres jo egentlig enkelt ut siden jeg kan spille solospill. Så ja, i utgangspunktet er det kanskje det. Jeg hadde jo sånn go-to-spill som heter Voyages. Det er et print-and-play-spill som har ett ark som har fått laminert, og det har tre terninger. Det har fire forskjellige kart, og tar maks 15 til å spille. Og det er kjekt. Jeg liker det veldig godt. Men over tid så merker du at ja, det var ikke så spennende i lengden. Så noen dager i strekk, og så var det ikke så veldig vanskelig heller. Så da bestemte jeg for at Voyages, det var en backup. En nødløsning hvis jeg ikke klarte noe annet. Så jeg har jo mange spill i hylla. Ja, hylla bak her er jo fake. Jeg begynte å lure på hvilke av de som skulle spilles alene og fremdeles være gøy. Så jeg fant det ut for noe. Jo, det tok overraskende nok og oppsøkte fanskapte solvarianter av noen spill. For eksempel Dungeon Lords. Jeg skal se om jeg klarte å gjøre det her riktig nå. Voyages glemte jeg å nevne. Sånn. Dungeon Lords, der var han. Det er et spill som jeg synes er veldig gøy. Men samtidig utrolig vanskelig å lære bort, for reglene for heltene i det spillet der, de er ikke så veldig intuitive, og det tar litt tid å få se hvordan de fungerer i praksis. Så det er litt utfordrende å lære bort reglene. Men reglene for spillet er solo. Det tenkte jeg at, åh, nei, det her det blir for ille, men det var faktisk ikke særlig komplisert i det hele tatt. Og de ga en god utfordring mot meg selv da. Det hadde jeg ikke trodd. Men, så det var ikke... Det som overrasket mest, men det som overrasket mest, det var at jeg faktisk oppsøkte regler for å spille solo, for å spille sånn som dette her. Så, jeg har jo sett solo-varianter av War of the Ring, for eksempel. Det var bare helt utrolig komplisert med sånn flytskjema og det hele, og det var masse sånn bokføring for å få det til. Så, solospill, der må du gjøre turen til motstanderen, det var ikke veldig aktuelt for meg. Så, det må være enkelt.
I Dungeon Lords så triller du en terning, så på et ark, og så bare setter du ut figurer, ferdig. Tenkte ikke å gjøre alt spillmekanisme der. Men jeg ble altså overrasket over flere spillere, og hva jeg begynte å like. Og et spill som jeg egentlig ikke trodde jeg likte, det har blitt en favoritt nå, og det er Trois Dice. Det har logget 58 ganger nå, både solo og med andre. 58. Og jeg trodde egentlig ikke jeg likte det. Så det sier jo litt. Egentlig så vet jeg faktisk ikke om jeg liker det enda. Jeg bare gjør det. Så det som hjalp, det er jo at designerne har laget scenarier for spill. Sånn med utfordringer og mål du må oppnå. Og faste regler og oppsett som gjør at det blir friskt for hver gang, og faktisk utfordrende. Og det har vært skikkelig gøy. Jeg har spilt det mye nå. Et annet spill som har vært tilsvarende med scenarier er Hadrian's Wall. Har jeg ikke bildet disse her nå? Jo, det var Trois Dice faktisk. Sånn ser det ut. Det er egentlig et veldig pent spill, og ligner ikke veldig mye på sin storbror som er Trois, men dette her fungerer veldig bra det også. Det neste er Death Angels, ja. Nå har jeg hoppet litt, men Hadrian's Wall, det spiller jeg utelukket solo nå. Det er jo sånn, ikke roll and write, men flip and write. Du flipper et kort, eller flere kort da, og så kan du krysse av masse ark utifra hvilke komponenter er tilgjengelig. Og du har meeples der i forskjellige farger som gjør forskjellige ting. Det ser ut som et stort, ren ark, men det er bare kjempegøy. Jeg spilte sol, jeg spilte med andre, og jeg bryr meg ikke om de andre spillerne, for det er så lite interaksjon i det spillet, og det er bare å kose seg med å krysse av og følge disse kombinasjonene og krysse der og krysse her, og det er kjempegøy. Men ja, det er viktig med variasjon i spillene mine. Så jeg har gått gjennom lista over de spillene jeg har spilt i fjor, og tenkte å nevne noen av de. Så nå ser du jo allerede ett her, det er Space Hulk Death Angel. Men hvis du har spilt noen av spillene jeg nevner nå, så gjerne kommenter under hva du syns om det, og om du har spilt i det hele tatt. Så kan jeg kommentere på det også, og du kan bidra litt til å hjelpe meg til å finne andre solospill som kan være verdt å sjekke ut. Bare husk det jeg nevnte tidligere da, med å ikke gjøre hele turen for motstanderen. Bare gjør det kjapt, få de ut. Sånn typisk automa, de liker veldig fint. Så, selv om lista primært er solospill, så er det til tross for at jeg har spilt mange av de spillene her med andre også, men jeg tenkte at jeg skulle ta fokus nå på solo-delen av spillene. Så ja, Space Hulk Death Angels, det har jeg spilt solo, og jeg må si jeg foretrekker å ikke spille det solo. Rett og slett fordi det er så forferdelig vanskelig. Det er så nedbrutende mentalt sett, altså du kommer ikke til å vinne, du skal dø. Og hvis du vinner, så er det bare for det flaks. Så som solospill, så må jeg nok gi deg en tommel ned. Jeg vil nok heller spille det her med andre for å dele frustrasjonen. Litt samme tankegang har jeg med Robinson Crusoe. Et kjempebra spill, men jeg spiller det ikke solo. For det er så nedbrytende spill, og det synes jeg ikke virker særlig fristende. Så, vekk med Death Angel. Det neste er Super Skilled Pinball, Ramp It Up. Ja, det er faktisk et flipperspill, som du flytter en liten metallkule opp langs arket, og krysser av med tusj. Og ja, det funker skikkelig bra. Det er et flipperspill, du flytter ballen opp, og så går du ned igjen, treffer disse kjeglene og bumpers og alt det der. Det føles som et flipperspill, altså. Ikke denne ekte, men du kan til og med tilte da, for å jukse litt, og det, ja, jeg synes det har gjort en kjempebra jobb på den her. Og Super Skilled Pinball, den er veldig god. Jeg har også Star Trek Pinball. Ikke fullt så bra, men tematisk, men de har begrenset seg til å kun bruke halvparten av brettet der. Men Super Skilled Pinball, det får en klar tommel opp, både solo med andre, men dette er et sånt spill som det er gøy å slå sin egen poengscore på. Så jeg lærte til med en sånn app da, for å ha sin ferdig set med terningkast, så du kan bruke det og utfordre spillere som ikke er i nærheten, sånn remote play. Men så fant jeg selvfølgelig ut at noen har gjort det før også. Men tommel opp på Super Skilled Pinball. Så er det da Under Falling Skies. Det har vi anmeldt tidligere her i kanalen, og det holder seg kjempebra. Dette er et, ja, skal jeg gjøre en gang, tommel opp. Dette er et skikkelig bra solospill, hvor du skal håndtere ressursene dine som er i form av terninger, og time de, og ta litt gambling, ta litt sjanse på å få opp de ressursene riktig.
Og terninger, du, større tall på terningen, jo fortere vil fienden gå ned mot basen din og være en større trussel. Så du får gjort mer, men det blir fortere skummelt. Så det kjempegøy puslespill på å finne ut hvordan du kan legge terningen på den riktige tidspunktet og riktig rekkefølge, og når du skal trille om, for du har to terninger som sier at nå må du trille om resten. Det er kjempegøy valg. Og kampanjen, historien der, den kan du bare se bort ifra, men du får hele tiden sånn valg underveis med scenarier og nye regler. Det er kjempebra spill. Så Under Fire and Skies, det anbefales veldig sterkt for solo. Kjempegøy spill. Så når vi først er innom science fiction, så kan vi snakke om XCOM, The Board Game. Det er også en spill som egentlig er best med flere spillere, for det er et sånn sanntidsspill hvor du har en tidtaker på å gjøre forskjellige handlinger, forskjellige ting som må være forskning og angrip og alt sånt der. Og jeg prøvde det solo, for jeg får aldri spilt det på bord. Av en eller annen grunn så er det mange som ikke liker sanntidsspill, så da får jeg ikke spilt det her med andre. Så jeg prøvde det. Jeg hadde ett kriterie. Jeg kunne pause så mye jeg bare ville. For det har den tidtakeren på en person alene som skal lese alle kortene og studere dem, det funker ikke. Det her er et spill hvor du må kjenne kortene for å kunne bruke den timeren ordentlig. Så jeg bare spilte det, pauset masse, og tappte likevel. Men jeg må si, dette er et spill jeg helst vil spille med andre. Og det har vært veldig problemer å få til. Rett og slett fordi at ja, jeg finner ikke folk som liker å spille sanntidsspill. Og XCOM, jeg skjønner det ikke. Er det så få som kjenner til XCOM? Det er så stort merkevare. Så. Men tommel ned for solospill i hvert fall. Dessverre. Jeg hadde håpet det skulle funke. Så et annet spill som jeg fant ut av, fant regler. Det var nemlig Star Wars Destiny. Jeg så litt tilfeldig på Reddit at noen hadde lagt ut regler for dette her med komponenter. Så her må du printe ut litt da. Du må printe ut masse kort og sånt og ha flere sett med terninger. Jeg har ligget den flere sånn starter-set, så hadde Star Wars Destiny, kom aldri i gang med det. Det var liksom helt greit, synes jeg. Men så fant jeg ut at solo, det funker faktisk veldig bra for å spille her. Det var enkelt, intuitivt, og du kan enten møte Luke Skywalker eller Darth Vader. Det finnes sikkert flere nå, men de funker også veldig bra. Du triller en terning som bestemmer litt hva som skjer. Men du føler, du spiller og spiller i hvert fall. Alt du gjør, det gjør det som om du skulle spille mot en motspiller, og motspilleren blir simulert da, ved hjelp av terningkast og noen regler som de har. Så det var meget bra. Jeg anbefaler Star Wars Destiny solo-reglene. Jeg husker ikke helt hva de kaltes for noe, men du burde kunne finne det. Ganske enkelt. Og så er det et spill jeg har spilt ganske mye. Det er nemlig Arkham Horror Card Game. Det har jeg likt veldig godt solo. Men i fjor så fant jeg ut at, vet du hva, jeg er egentlig ikke så interessert i å spille etter solo lenger. Jeg vet egentlig ikke helt hvorfor. Muligheten var at jeg møtte litt for mye motgang, og at jeg ikke følte jeg kunne vinne, selv om jeg ville komme til å vinne likevel. Og så ville jeg alltid spille med minst to detektivs, for jeg synes en er veldig vanskelig å lage en dekk til og ha det gøy samtidig. Jeg er ikke så superglad i den deckbuilding-delen som skjer før spillet, men selve spillet er fantastisk. Og når jeg er en nabo som også spiller spillet, som jeg kan spille jevnlig med, så trenger jeg ikke spille solo lenger. Jeg spiller heller med han. Og det er jo kjempegøy. Vi spilte i alle fall to kampanjer i fjor, og begynte på den tredje, om jeg ikke tar helt feil. Så spiller videre i år. Så rent solo så har det for meg blitt tommel ned, men dette er et kjempebra solospill, egentlig. Det er bare for meg, så har jeg funnet at så lenge jeg har tilgang til å spille dette jevnlig med en venn, så gjør jeg heller det. Så den tommelen ned, ikke se på den som noe kritikk her, det er bare min personlige mening som har endret seg. For dette er et kjempebra spill, et utrolig bra spill. Også bra solo, men jeg har bare endret litt mening der. Eller interesse heter det egentlig. Så et annet spill som er med meg hele tiden, det er Friday. Det er også lagde videoen med dette her. Dette er et kjempebra spill, en sånn deckbuilding-spill, hvor du skal hjelpe stakkars Robinson Crusoe, som kommer på denne øya her og har ikke peiling på overlevelse. Du skal være Friday og hjelpe han å overkomme disse utfordringene. Reglene er helt grusomme, helt forferdelige, så jeg skal bare lage en tommel ned for reglene. Men selve spillet, når du først kommer over reglene, er tommel opp.
Dette er et kjempegøy spill som tar 40 minutter cirka å spille. Og når du først begynner å skjønne hva som er lurt å gjøre i spillet, og hvordan reglene egentlig er sammen, så er det kjempegøy. Så min kopi begynner nå å bli litt slitt. Jeg håper jeg ikke kommer til å ødelegge spillet. Kanskje jeg må kjøpe en ny kopi senere. Men jeg har fått veldig mye kjøretid eller fartstid hos meg, det spillet her. Så Friday, meget bra. Også for øvrig nesten det eneste spillet jeg liker av Friedman Friese. Etterpå så vil jeg snakke om Unbroken. Det var et Kickstarter-spill som nesten aldri kom. Og det virket litt sånn lovende. Det gjorde det. Med litt sånn forskjellige kort og eventyr og utfordringer og sånt nå. Og så måtte du prøve å overkomme disse utfordringene litt og litt. Og reglene var litt tunge å komme inn i. For reglene er full av repetisjon. Så du har sånn syk regelhefte på 20 sider eller sånt nå. Som kunne fint vært 10. Rett og slett på grunn av repetisjon. Så repetisjon er fint av og til, men det får være måte på å repetere seg. Jeg kan godt repetere litt til for å få fram poenget at repetisjon ikke er alltid så bra. For repetisjon blir fort repetitivt og kjedelig, og du glemmer det du har lest repetitivt. Ok, neste titel. Jeg skal bare, forresten, bra spill. Når du først kommer forbi den repetitive regelforklaringen. Så, Jump Drive, det var et spill som kom med soloregler. Jeg fant ut de første. Det krevde en terning, en sånn D6-terning. Og det krevde at du leste et ark, et ganske tjukt ark. Og det var ikke så veldig lovende. Men så har vi Erik da, som ga meg nye regler. Det var rett og slett på spillet vanlig. Du skal gjennom en kampanje. Den kampanjen sier at ja, først så må du score 60 poeng. Det er alt. Kun det. Og så, neste gang du spiller, så kan du ikke gjøre det. Da må du gjøre neste mål, som kanskje er at du må vinne med militærmakt, og ha 50 poeng, og så videre. Så du spiller helt vanlig solo, som om du skulle spille med andre spillere, og så må du bare oppnå disse målene. Så enkelt. Og hvert spill tar 10 minutter, ikke mer, å spille. Så Jump Drive har virkelig slått an for meg. Det hadde jeg ikke trodd. Det var så enkelt å spille, og bare fyre i gang masse runder med det. Så, kjempebra. Jeg må jo ta en tommel opp på den, sånn. Så har vi et spill som overrasket like bra. Det var Final Girl. Jeg har tidligere anmeldt spillet som heter Hostage Negotiator. Det er et spill hvor du skal forhandle med gisseltaker og prøve å redde gisslene uten å få for mange drept, og til slutt hjelpe gisseltakeren med det han egentlig prøver å oppnå. Du har noen, for eksempel, som skal prøve å redde sin syke kone på sykehuset, og bare desperate forsøk på å få det til. Redd henne, redd henne, gjør hva som helst, jeg tar gisler. Altså, så du har litt sympati for dem, men selve spillet, det var funket dårlig. Det var så flaksbasert, og det føltes bare helt, samme hva du gjorde, så var det bare tull. Så Final Girl bruker den samme oppskriften og samme system, men de har jo små endringer her, som gjør at dette blir et helt annet spill. Her skal du da bekjempe, eller først overleve mot den der massemorden som går rundt i typisk 80-tals gørserfilmer. Og til slutt, når det er en jente igjen, så skal hun slå tilbake igjen. Men det er et spill, så selvfølgelig så er det ikke sikkert du vinner. Og du må bygge det opp, samtidig som du må unngå å bli drept underveis, og til slutt ta hevn mot den sinnssykt sterke skurken som er ute og går. Så det er samme system som Hostage Negotiator, bare mye bedre lagt til. Så Final Girl, det er kjempebra spill. Jeg synes det funker så mye bedre enn sin forgjenger. Og det overrasker meg, så jeg kjøpte bare grunnsett og en, den du ser nå, den Hans, The Butcher. Og så har jeg kjøpt to til da. Så jeg har mye gjenspillbarhet der, men jeg venter litt med å kjøpe de andre. Men det er et bra spill, veldig bra spill. Og det er kun solo, selvfølgelig. Bare pass på at det ikke er samme feil som meg, og kjøpe kun The Core Game, komme hjem, åpne eska og si at ja, du trenger minst en skurke også. Da er jeg så bare eska og sier, ja, det har jeg hørt om du kjøper. Jeg leste ikke på baksiden at det så at dette er ikke et spill, du må ha også en skurk. Så pass på for den, men bra spill. Så er det et annet spill som også ble overrasket over, det er Lands of Galzir. Dette er jo for folk som har laget Dale of Merchants, som er et for øvrig veldig bra deckbuilding-spill. Her er det da samme verden. Så det som ikke solgte meg her, det var eska. Jeg synes eska så veldig sånn kjedelig ut. Det så ut som, ja, det så ikke sånn sinnssykt bra ut. Jeg tror det er fonten og fargen de har valgt der på toppen som har satt meg ut av en eller annen grunn. Men spillet her, det er en sånn
kontinuerlig verden, så du spiller litt, går gjennom masse eventyr, gjør valg som gjør at du må gjøre sånne ferdighetssjekker, og så bare ja, gjør det som du får beskjed om, og prøver det på det beste ut fra de valgene du gjør, og masse historier som du bruker da via en app, som en sånn online app, men kjempegøy historier, korte, gøy skrevet, og morsomme sånn skillsystem, og når du er ferdig med spillet, så pakker du bare ned, men du beholder på en måte staten som spillet var i, så du, neste gang du spiller det, så spiller du videre da. Det som forandrer seg er sesongen, så Lands of Galazir, det kan du hoppe inn og hoppe ut av, om noen ikke har spilt det før, ingen problem, du hopper bare inn, du får ingen XP i det spillet her, du bare bytter ut utstyr og endrer på ferdighetene dine, du får ikke flere ting, du bare endrer på ting, så det er kjempelett å komme inn og hoppe ut, og du trenger ikke være en del kampanje, du bare, ja, kos deg med den lille sesjonen din, det er kjempegøy spill. Oh, nå glemte jeg å gjøre sånn. Solo funker også veldig bra. Jeg prøvde først å spille med flere helter samtidig. Det var litt for mye, så nå er det bare en. Ja, kjempegøy spill. Så er det Maquis, er det sånn det sies? Maquis. Det fikk jeg i fjor i posten, etter å ha kickstartet den andre utgaven, eller kanskje i forfjor jeg fikk det. Men dette er også et veldig snedig lite spill, hvor du skal være en sånn opprørsgruppe som skal snike deg gjennom gatene og stoppe nazisterne fra å gjøre sine ting og uten å bli fanget. For hvis du blir fanget i spillet her, så ser du aldri den vennen din igjen. Så det, du må hele tiden prøve å tenke ut hvordan disse patruljerne kommer til å oppføre seg. For det, alle kortene som du ser oppi med patrolkortene, de er alle kortene er alltid de samme, men du vet fordelingen, hvordan de kommer til å gå, så du bare du må liksom øve deg inn hvordan de kommer til å oppføre seg og prøve å være smartere enn de. Så dette er også et veldig kult spill, men det er også ganske vanskelig å komme inn i. Ikke reglene er enkle, men det å komme inn i disse kortene. Det finnes en app som gjør at jeg får det, men jeg synes ikke det var så interessant å bare få det sånn, her kommer vaktene til å gå mest sannsynlig. Så jeg liker det å ha kortene, altså se om kortene, prøve å tenke litt og se på reglene, hvordan fordelingen er, og ja, det er meget bra spill, meget bra lagd, og en liten eske som også er fint å ha med seg. Så er det Mini Rogue. Det er liksom titlen sier, det er sånn roguelike. Du går ned i en hule, møter masse tilfeldige utfordringer, og så prøver du å bekjempe alle, både utfordringene og monstrene, og til slutt så kommer du til siste bossen, som du også må bekjempe. Hvis du klarer det, så har du vunnet. Kjempegreit. Det er også en kampanje i denne esken her. Den synes jeg var litt dårlig, rett og slett, og ikke så bra skrevet heller. Og veldig lite spennende valg. Men jeg spiller ikke den. Jeg synes spillet er kjempebra alene. Det, ja, du vet på en måte hva du går til. Hvis du kjenner til konseptet roguelike, så vet du hva du går til her, og det funker veldig likt. Bare tilfeldig. Mye tilfeldig. Prøv så godt du kan, og hvis ikke det går, så bare prøv på nytt igjen. Så jeg vil si at dette er også en tommel opp. Så det er veldig mange grønne tommel opp her, for det er det jeg helst vil snakke om da. Så er det da et annet spill som overrasker veldig mange. Det er jo dette her Twilight Inscription, som det er Twilight Imperium ved Roland Wright. Det går jo ikke. Men de har gjort en skikkelig god jobb, i hvert fall med produksjonen. Du har masse mørke brett, massevis av de, og sånn gullpenner, som bare virkelig slår seg unikt som for andre Roland Wright-spill. De gullpennene er jo for øvrig ganske vanskelig å viske vekk etterpå, så jeg vet ikke hvordan det er. Jeg var litt spent på hvor lenge de kommer til å vare, disse pennene. Altså, må du kjøpe nye etter hvert? Hva gjør du da? Men jeg regner med det kommer en utvidelse her, for det er litt sånn forutsigbarhet etter hvert når du har spilt noen ganger på hva som kommer til å dukke opp. Det mest uforutsigbare det er slutten, om det kommer til å slutte med krig eller ikke. Men det her er et veldig bra spill, rett og slett. Det, og at med 8 spillere og den produksjonskvaliteten, så kan jeg ikke si annet enn at det er bra, også for solo. Det er jo litt på grunn av, veldig mange Roll and Rights er godt egnet solo også, men Twilight Description funker veldig bra, synes jeg. De har egne regler for hvordan du skal gjøre det der også. Og det har også lært meg å finne ut de riktige kompetisjonene for å gjøre de beste tingene, for å ja, vinne mot andre spillere som ikke har spilt så mye. Så litt fordel der kanskje. Men dette spillet har jeg jo snakket mye om tidligere, i hvert fall blant de jeg spiller med. Det er The Thing. Dette er blitt en sånn min favoritt i det siste.
Det er hvor du har sånn hidden traitor, litt à la Battlestar Galactica. Det har begynt å nesten utfordre litt, med tanke på at det er veldig kort spilletid, og er enkelt å lære seg. Og jeg digger temaet her, det funker skikkelig bra. Du er jo da på en forskningsstasjon i Antarktis, og det er en ting der som driver og simulerer andre skapninger. Men det som overrasker meg mest, det er jo at spillet er jo mest egnet for fire eller ja, fire til åtte spillere, som er en sterk anbefaling. Men reglene kommer også med regler for én til tre spillere, for med sånn samarbeidsmodus. Jeg tenkte at nei, jeg gidder ikke å spille det med tre eller to, men jeg må prøve det da. Så jeg prøvde med en av det, med solospill. Og vet du hva? Jeg ble skikkelig overraska. Det var veldig gøy. Det blir jo ingen skjulte forrædere. Det du har, det er at du har en gruppe med helter, og én til to av de er en ting. De kan ikke spre seg, men du er nødt til å finne ut av hvem du kan stole på. Så når spillet er ferdig, og du har klart å tilkalle hjelp, så må du stikke av med alle som er mennesker. Så det betyr at du er nødt til å finne ut hvem som er tingen, hvem som er mennesker, og selvfølgelig stikke av i livet. Så ja, jeg ble veldig overraska på den. Det er The Thing. Et neste spill jeg overraska ikke så veldig mye, for jeg har spilt mye allerede. Det er jo The Lord of Rings, Journeys in Middle Earth. Der spiller jeg tre helter samtidig, og jeg bare koser meg gjennom hvert scenario. Jeg digger det spillet her. Det er bare gøy å spille og levele opp karakterene og finne ut hva som er historien. Ja, den kjenner jeg egentlig ganske godt nå, for jeg har spilt den mange ganger. Og den siste utvidelsen, som er Spreading War, det er heller ikke noe unntak. Kanskje den er like minst foreløpig, for det er som du gjentar et scenario ganske ofte. Men allikevel så syns jeg det er et gøy spill, og jeg gleder meg til å prøve den siste delscenen som kom. Ikke prøvd ennå, men jeg gleder meg. Så ja, ingen tvil. Journey to the Middle Earth, tommel opp. Så denne overrasker deg egentlig litt, da. Sniper Elite. Det så ut som et greit spill, egentlig. Og ble veldig overraska av hvor gøy det her egentlig var. Det som gjør det gøy, det er at det er så enkelt. Det er sånn actionbasert spill hvor du får lov til å gjøre et par ting som sniper, og du får lov til å gjøre et par ting som nazistene. Og det er så enkelt å sette opp, det er enkelt å komme inn i. Og ja, alle reglene er enkle, og spillet tar maks en time å spille. Og ja, jeg syns det er kjempegøy. Jeg spilte litt med sønnen min. Han syns ikke temaet fenger noe særlig. Han har lært om andre verdenskrig på skolen, men det er liksom bare en sånn diffus ting som han har hørt om. Men så begynte jeg å endre figurene til Star Wars, og da ble det noe helt annet. Så istedenfor disse fascistene, så har du heller stormtroopers og officers som det er ikke veldig ulikt, det er ikke det, men å ha Star Wars-figurer med Stormtroopers og ha egne Rebel-figurer som helter, det gjorde spillet noe helt annet for han. Og også korta, som er Star Wars-tematiserte, som jeg har brukt mye tid på å få til. Så ja, men det jeg skulle snakke om egentlig, det er jo at dette spillet her funker også veldig bra solo. Det kom med sånn kort som du kunne velge, litt vet ikke helt hva jeg skal sammenligne med, men når du skal spille, så vet du to av de handlingene som det er sannsynlig at motstanderen kommer til å gjøre. Den tredje vet du ikke. Da triller du en terning, og så terningen bestemmer da hvilket av disse tre handlingene de kommer til å gjøre. Så du vet litt hva de kommer til å gjøre, men du vet også ikke helt hva det siste kortet er. Det vil alltid være et sånn ukjent ting som de kommer til å gjøre. Og når den er gjort, så kommer det nytt kort som erstatter det gamle, da. Og ja, du må hele tida være litt påpasselig da, på hva som kommer til å skje. Så det er kjempebra solovariante her. Og ja, det er veldig enkelt egentlig, men så har de sånn variante for å legge til offiserregler, og da ble det et helt annet spill. Wow, jeg trodde ikke det før jeg spilte den og så reglene. Å ja, men det er bare å legge til en ny regel der, og det er bare sånn. Og så, oi, det hadde vanvittig påvirkning på spillet. Så Sniper Elite funker veldig bra. Anbefales både solo og som tomannsspill, egentlig. Men ja, det overrasker veldig. Og så et annet spill, det var da Cascadia. Det har jo sikkert veldig mange hørt om. Du skal bare legge tiles, litt som Carcassonne-aktig, men du er ikke nødt. Og så skal du legge dyr oppå visse tiles, da. Men det som gjør spillet her interessant, det er jo den kampanjen. Eller ikke en kampanje, da, men de har scenarioer som da blir hele tida i eskalerende vanskelighet på hver scenario du går gjennom.
Av og til må du ha skikkelig flaks med de brikkene du får, av og til ikke, men du må hele tiden prøve å tenke deg ut hva som er den optimale eller lure løsningen å gjøre nå for å få til de poengene. Så hvis du spiller med de scenarioene og prøver disse nye utfordringene, så er det en veldig gøy utfordring. Men hvis du bare spiller for en sånn helt tilfeldig oppsett, så var det ikke så veldig kult solo, men disse scenarioene, de ga deg en ekstra lille løft. Så det viser bare litt, alle de spillene nevnt nå, å ha en variant eller en kampanje noe slag, det hjelper så mye for spillet og opplevelsen, og bare vise at de har støtte for spillet sitt. Så ja, Cascadia, det funker veldig bra solo det også, med den scenario-greiene. Nå begynner det å nærme seg slutten her, så det her var Hadrian's Wall, ja. Hadde et bilde av det. Så sånn ser det ut. Det er et stort rutenett med ting, men det er et kjempegøy spill. Og jeg spiller som sagt ikke dette med andre spillere. Det er ren solo-opplevelse, og jeg synes det er fantastisk gøy. Ja, det ser ikke spesielt spennende ut, men det er så gøy. Det er bare det. Så jeg skal ta vekk den ruletten der og sånn. Men ja, jeg fant veldig mye godvilje i meg sjøl for å lese regler for én spiller. Og det å oppsøke regler på nettet, det var også noe jeg ble overrasket at jeg kom til å gjøre. Så jeg skal flytte meg litt hit, sånn. Jeg har fått der. Så beklager at jeg ikke ser rett i kamera, men det er litt sånn skarpt lys som jeg nevnte i den forrige videoen min. Ja. Så det jeg merka, da, etter den utfordringen her, det var at ja, nå er jo 2022 ferdig. Da kan jeg faktisk senke skulderen min til slutt. Eller kan jeg det? Jeg må jo fremdeles spille et spill til dagen, må jeg ikke det? Ellers hva, egentlig? Så 2023 ble litt sånn rar. Det ble nesten sånn tvangstanker. For jeg kunne ikke bryte den rekorden jeg hadde lagd til meg sjøl nå. Jeg hadde jo en sånn lang streak nå med spill. Så det måtte liksom må jo spille noe. Men det var ikke en god følelse, faktisk. Føltes som en tvang. Så jeg måtte tvinge meg sjøl til å ikke spille et spill. Til å ikke spille hver dag. Og det føltes så feil. Det var skikkelig feil å gjøre det valget der og ikke spille noe. Så den første dagen, det var kanskje litt over en uke etter i 2023, så begynte klokka å nærme seg 24. Åh, det var alt jeg tenkte på. Jeg trenger ikke å spille. Jeg trenger ikke å spille. Jeg måtte bare si til meg sjøl. Og det gikk til slutt. Så neste dag så spilte jeg et spill. Men det føltes helt annerledes. Det var ikke den her følelsen at åh, nå har jeg spilt spillet. Men det var deilig å ha det bruddet i den rekken jeg hadde. Så jeg hadde ikke den trangen lenger til å spille etter den dagen. Men da kjente jeg liksom på kroppen, ok, det har faktisk gått litt langt nå. Det ble nesten litt sånn avhengighet, og jeg likte ikke det. Det skal ikke være sånn. Det å spille spill, det skal jo være gøy. Så hvis du føler for å prøve tilsvarende utfordring, så har jeg lyst til å dele akkurat det med deg, at bare pass på. Det kan bli for mye. Og hvis det kommer til det punkt hvor du liksom må spille mer, så er jeg redd for at kanskje den lysten til å spille spill forsvinner litt. At det blir litt mer tvang. Og det er ikke gøy lenger. Og da er noe galt. Da er det noe galt, så da bør du bare slutte. I hvert fall min erfaring er det. Så jeg er i hvert fall glad for å ha gjort den utfordringa, og for å ha spilt og oppdaga nye spill. Og finne en velvilje til å finne regler, men bare pass på at det ikke blir for mye. Men ja, det var det for denne gang. Så tusen takk for at du var med så langt. Så jeg håper du trykker på like og abonner. Og hvis du abonnerer og trykker på varsel, så kan du få varsling for hvis jeg eventuelt skal ta en sånn livesending hvor du kan da kommentere og ja, snakke med meg, rett og slett. Men ja, det var det for denne gang. Det var 33 minutter. Så tusen takk for at du så på, og ha det bra.